Peter Nyborg. Today, Harry Colland is making a short visit to one of the more famous locomotives in the world, actually. The GM diesel electric locomotive in Norway, made by Nyquist & Holm, Nohab in Sweden. I think this must be one of the most famous engine sounds in the world. The Norwegian Railway Museum has three locomotives of this type. This will just be a short visit, and we also have some old locomotive drivers with us present today. Skal vi ta en titt på den og se og få en start på den? Om det sitter I fingrene fra gamle dager? Det var det da. Hva tror du, Jørgen? Det sitter I fingrene. Det tar da Birger med en gang. Ja, ja, ja. Men du, må han ta med. Det ikke bare klive opp her da. Nei, det helt fint her. Dette her jo luksus, dette. Ja, Kari, det ikke første gangen dere oppi her. Nei. Nei? Det var sikkert. Så det kjente saker. Ja da. Men skal vi prøve å få start på nå? Vi kan jo se litt på disse rillene her først da, vet du. At disse, her jo sikringer. Og til å begynne med så måtte vi ta ut sikringen. Ja. Ja. Det var til slutt med. Ja, det vet jeg, men det var jo slutt da. Her skjedde det noe. Men vi måtte ha inn noen bryter her da, måtte jeg. Legg inn hele rekka. Alle bryter der skulle inn, ja. Men var det ikke en ting til her? Var det ikke? Det var ikke en del takt. Ja, det trangt. Ja, da vi I maskinrommet. Dette må være generatoren, Ronny. Hæ? Dette må være generatoren. Det generatoren, ja. Her den tiden måtte åpne den med baksa. Ja, dekompresjon, ja. Så nå kan du bare... Men nå kan vi egentlig starte, for nå står den I drift. I start, mener jeg. Ja, står I start nå, ja. Var det som du husker? Ja, det var jo det. Det var sånn du husker det. Ja da, akkurat slik vi gjorde det. Det er ikke så fort gjort å glemme. Nei, vi stod og ventet på oljetrykket. Ja. Og så, samme grunnlyden. Kan du bare gjøre? Jeg vet hva, hvis du glemte da. Driften, vet du, da får jeg ikke kjørt feit. Nei. Men det lå I finger om det, vet du, at vi gjorde brukte det. Ja, ja. Ja, så det hvis du stopper den her, ikke sant? Ja. Hvis du stopper den med... Ja, kjørekontroller, ja. Så begynner det å pipe. Ja. Så det. For da må du sette en bryter, ja det må du gjøre, og så må du sette en bryter. Så har du lys I disse lampene der, da. Det måtte du slå inn, en masse bryter da, vet du. Ja. Så da vi klare. Mens dere var inne.
Hei Jørgen, vekker du minner her? Ja, det må jeg trygt si. Ja. Det gode minner også? Mesteparten. Mesteparten gode ja, minner. Det jo hyggelig etter en langt arbeids... Ja.